det at vi kanskje litt lekne da. Vi på en måte, vi ikke redd for å like ting. Vi livsnytere da, hele gjengen. Det en litt sånn humoristisk, leken tilnærming til kunst da, og egentlig livet generelt. Jeg kan gjerne gå og vise frem verkene, på en måte, og vise frem de andre som også med her da. Julia Boracco, Kat Wørring Otnes, Bill Billekvist, en som går på KIO, på akademiet der nå, fra Stockholm. Han sitter der. Bill Billekvist, Stockholms prins. Her har vi Ånden i lampen av Gosha. Victor Herrero, en av trioen Silketrykkets venner. Milan Benza, Two Toilets Having an Existential Crisis. Rafael Dunbars, arbeidsplass og atelier. Her lager han Chamber, som klesmerket hans. Her mitt hjørne. Der 3 oljemalerier av meg. Jeg viser dem fram, jeg gjør det tilgjengelig. Og så får verden velge hvordan den tar den imot.